Dere har 30 minutter igjen. 10 minutter? 30. Er det mottatt? Det er mottatt. Det er mottatt. Kjempebra. Hva leser han? Nei. Høne, skal vi se. For helt ærlig så er jeg litt som den der boksen. Tenker bare, ok, det får bare komme når det kommer. Jeg vet ikke. Hvis det skjer nå, da, mens vi holder på og har de 60 minuttene, så vet jeg ikke om jeg har tid til å forholde meg til det. Å, jeg skarte meg. Selvfølgelig. Skarte deg? Ja. Det renner skikkelig. Skal jeg ta vann på? Ta litt vann, kaldt vann. Pass på. Søren har ikke tid til dette her, egentlig. Hvor har du skjøret deg, hvis meg? Jeg skulle bare skyve unna noe rot. Og der lå det en kniv som bare skjærte meg gjennom. Åh, det var akkurat det jeg ikke skulle gjøre. Stress for mye. Nei, sånn er det. Har du stresset? Ja. Hvorfor det? Jo, fordi jeg har så dårlig. Kan du ikke bare lage mat? Jeg vet, men det er gøy. Det er gøy. De knivene der. Farlig. Farlig. Det er våpen. Så si fra hvis det skjer noen ting. Takk. God som ny. Nå ligger det sånn blod rundt omkring her, men sånn er det. Sånn er det. Nå må jeg bare prøve å puste, roe litt ned.